Om sommeren så er det to ting som er ekstra viktig for meg. Det er å få slappet av og være masse ute. Så i dag har jeg lyst til å vise deg hvordan du kan lage en utendørs daybed av en brukt seng fra finn.no. Og den har jeg tenkt å gjøre vanntett, for vi bor tross alt i Norge, og litt sommerregn, det skal i hvert fall ikke stoppe meg fra å være ute og kose meg. Unnskyld, kan noen komme hit med en paraply? Tusen takk! Denne senga fant jeg på Finn til 600 kroner. Det viktigste når du skal bruke en vanlig seng utendørs, er at du finner en som tåler litt vind og vær. En madrass tåler jo ikke å ligge ute, men hvis du pakker den inn i plast og dekker den til med en presenning, så tåler den å ligge ute hele sommeren, og jeg kan bruke daybeden min når som helst. På enden av senga her så knyter jeg fast presenningen med tau til sengestolpene. Fiks ferdig, men det skal litt mer til før den blir koselig da. Så nå er det på tide å pynte, og jeg har tenkt å pynte masse. Vi gifter seg her, hvis man vil. Nå er det på tide å re opp senga for utendørsbruk. Jeg bruker litt forskjellige tekstiler. Et gammelt gulvteppe, et fint pledd. Jeg er putoman, jeg har ca. 1 million puter. Elsker puter. Ja, sånn omtrent. Og når skuren kommer tilbake, så kaster jeg bare alle putene tilbake i putekassa. Tar de fram igjen når sola skinner. Nå er det egentlig helt sånn klart og tilrettelagt for å legge seg og slappe av i daybeden. Et lite tips, hvis du har et gammelt skap du ikke skal bruke lenger, sett det under treet, så har du ting tilgjengelig når du skal ligge og slappe av.